Hei, er du glad i å lære ved å se videoer, men så har du av og til denne utfordringen at du har lyst til å se noe inn i en video, men så vet du ikke du helt hvor det er igjen, og videoen er halvannen time lang, men du har kanskje et stikkord eller et eller annet som kunne hjelpe deg å finne det rette stedet i videoen. Hvis dette er en problemstilling som er interessant for deg, så foreslår jeg at du ser litt videre, så skal jeg lære deg et triks som jeg har lært av noen andre, og hvordan du lett kan finne frem i en lang video. Og da er det jo bare å gå ut på internettet og se om det finnes en måte å søke i YouTube-videoer, sant, etter ord. Og da er vi så heldige at vi har funnet et nettsted som heter makeuseof.com, search within YouTube-video. Her kommer det litt tekst, vi bare scroller forbi. Og så navigate to the YouTube video you want to search. Ja, den er grei. Beneath the video, click the more icon. Det er dette her er saken her. Og så click open transcript. Da får du opp teksten som denne videoen er tekstet med. Så trykker du Ctrl F oppe i dette søkefeltet her. Og så kan du da søke etter noe tekst som forhåpentlig finnes i denne videoen, og da blir det highlightet, det lyser opp, og så kan du bare trykke der, så jumper du frem til der i videoen. Så da, la oss prøve. The proof of the pudding is the eating, så her er det jo bare satt i gang. Her er en liten video som jeg har laget for en stund siden. Mer teksting. Kan vi jo jakte etter en norsk pedagog som heter Råheim, er han nevnt? Da går vi her på disse tre prikkene, og så åpner vi transkripsjonen. Så tar vi og trykker på Ctrl F, og så skriver vi for eksempel Råheim. Heim. Der kom han på 3:11. Oi, der går han rett inn der. Og så kunne vi jo, vi er ferdige å høre på han. Så talerens troverdighet skal visst finnes inn i her også. Hvor kommer vi da hen? Der, ja, da kommer vi på 6:09. Sånn, der, sant? På denne måten så kan du lete etter ord i en PowerPoint. Nei, ikke i en PowerPoint, i en YouTube-video. Og så hopper du dit du skal. Hei så lenge!